Jeg gir deg skatter som er skjult i mørket. Jeg gir deg skatter som er skjult i mørket. Bestemor, bestemor, jeg har funnet et smykke. Få se! Så fin! Hvor fant du den? På stien. Den har sikkert ligget der ganske lenge. Du, det var utrolig hvilke skatter man kan finne. Nå fikk jeg lyst til å gå på skikkelig skattejakt. Ja, det er veldig gøy. Kanskje det finnes flere skatter der borte? Ja, kanskje det. Da jeg fant smykket, kom det et ord til meg. Fikk du et ord fra Gud? Tror det, for når jeg tok det opp, så sa det inni meg, jeg skal gi deg skatter skjult i mørket. Det står i Jesaja i Bibelen. Kom, skal vi se her. Ja, her står det. I Jesaja 45, vers 3. Jeg vil gi deg skatter som er skjult i mørket, og rikdommer som er gjemt på lønnelige steder. Se. Så du kan vite at jeg er Herren som kalte deg ved navn, Israels Gud. Da var det fra Bibelen, da. Ja, Deborah, du hører Guds stemme, du. Men hva betyr det? Det betyr at Gud elsker alle mennesker, og vi er skattene hans. Og han vil at alle skal komme til han, og de som tror og de som ikke tror. Men da kan vi gå ut og finne dem som ikke tror. Og så kan vi bringe dem til Jesus. Da vil jeg i hvert fall på skattejakt. Nei, jeg mener menneskejakt. Hva? Ta med deg Jesus-gjengen. Og så kan dere dra på menneskejakt alle sammen. Ja, jeg ringer Hanna først. Hei, Hanna. Blir du med på menneskejakt? Menneskejakt? Hva mener du? Ja, jeg forklarer senere. Kan du møte meg i parken? Ja, det kan jeg. Jeg spør Emilie om hun også vil være med. Ja, det går bra. Vi ses! Hei! Hei! Se, jeg fant dette smykket da. Så fint! Ja, så fint! Så fikk jeg bibelvers. Jeg gir deg skatter skjult i mørket. Hva betyr det? Skatter av mennesket Jesus vil vise oss den som trenger å bli kjent med han på skjulte plasser. Kult! Vi kan be til henne, så vil han sikkert vise oss hvor vi kan finne dem. Kan vi gjøre det med en gang da? Ja, det gjør vi! Kjære Jesus, vi takker og priser deg. Vi vet at du kan høre oss selv om vi ikke kan se deg. Vi vet at du elsker alle, derfor har vi lyst til å gå på skattejakt for deg. Kan du vise oss noen personer som vi kan gå til? Hvordan vi ser ut og hva du vil vi skal si og gjøre. Jeg fikk noe. Hva fikk du? Fortell. Jeg så for meg en mann med blå caps og briller. Jeg så for meg en ung dame med barnevogn. Jeg så for meg en dame med grønt hår. Så stilig det vil jeg også ha. Men Deborah, fikk du noe mer da? Vet ikke helt, men jeg fikk lyst til å ringe Sara og høre om hun også vil være med. Gjør det! Hei, vi er i byen med Jesus-gjengen. Har du lyst til å være med på noe? Hva da? Skattejakt. Skattejakt? Ja, vi har bedt til Jesus, og han vil at vi skal finne noen å be for. Så spennende. Det vil jeg gjerne være med på. Jeg skal bare spørre mamma først. Mamma, kan jeg gå med vennene mine? Jeg fikk lov. Kom så fort jeg kan. Yes! Skattejakt er spennende, men hvordan skal dere gjøre det? Vi skal ha for oss noen personer som vi skal gå og lete etter. Jeg så for meg en dame med grønt hår. Så kult! Kan jeg få hjelpe deg å lete etter henne? Så bra, for du har ikke fått med henne. Jeg hadde ikke lyst til å gå alene heller. Hei! Hei! Jeg overhørte at dere snakket om å gå på skattejakt. Ja. Så kult!
Det driver jeg også på med. Det er sikkert ikke samme skattejakt som vi skal på. Er dere på leting etter diamanter? Vi skal ut og finne mennesker som Jesus har vist oss. Og så skal vi be for dem. Så kult! Det er akkurat det samme som det jeg skal på. Bare se hva jeg har her. Har dere lyst til å lære, da? Ja! Da skal dere alle sammen få her penn og papir av meg. Og så skal dere få lov til å søke Jesus igjen og spørre ham om at han kan gi dere flere detaljer om de personene. Og da er det viktig at dere tar og skriver ned de ordene dere får på et sånt her skattekart, sånn at dere husker de ordene dere har fått. Har dere lyst til det? Ja! Hvilke detaljer? Alt fra klærne de har på seg, til hårfarge, til en type veske de går med. Ellers kan det være at de har en sykdom eller en smerte i kroppen sin. Det kan også være noe de har opplevd tidligere. Eller kanskje de bare trenger å få høre at jeg er glad i dem. Nei, jeg mener at Gud er glad i dem. Har dere lyst til det? Jente. Grønt hår. Trist. Forlatt av mor. Mann. Blå kaps og briller. Vondt i beinet. Ung gutt, brukket arm. Ung mor, rød jakke, barnevogn, hodepine. Jeg fikk noen! Jeg også! Jeg også! Jeg også! Hva fikk dere da? Jeg så for meg en mann med blå kaps og briller som hadde vondt i benet. Jeg fikk en jente med grønt hår som var trist fordi mammaen hennes hadde reist fra henne. Jeg fikk en ung mor med rød jakke og barnevogn. Jeg fikk en ung gutt som hadde brekk i armen sin. Ok. Da kan vi ta og dele oss opp to og to. Høres det greit ut? Ja! Se, der er det en gutt med brukt arm. Skal vi gå til ham med en gang? Ja, kom så går vi og snakker med ham. Hei, kan vi få snakke med deg? Har du brukket armen? Ja. Gjør det vondt? Ja. Kan vi be for deg? Ok. Kjære Jesus, vi ber at denne guttens hånd skal bli helbredet. I Jesu navn, amen. Blir du bedre? Jeg vet ikke. Men hvem er dere? Vi er Jesus-gjengen. Vi er på skattejakt. Hæ? Vi fikk beskjed fra Jesus at vi skulle be for en gutt med brukket arm. Så møtte vi deg. Ble du bedre? Jeg vet ikke. Nei, det skjer kanskje ikke med en gang, men jeg tror du har blitt helbredet. Seriøst? Gud vil si deg. Ha det! En gammel mann, og han har på seg blå caps. Da må det jo være han, da. Ja! Hei, unnskyld, kan vi få snakke med deg? Ja, selvfølgelig. Hva vil dere snakke om, da? Vi er Jesus-gjengen, og vi er på skattejakt. Er dere på skattejakt? Ja, vi søkte Jesus om å finne noen skatter for oss, og så viste han hos deg. Er jeg en skatt? For Jesus er du det. Sånn tull. Hvem bryr seg vel om meg? Jesus gjør det. Vi søkte Jesus, og han viste oss en mann som hadde vondt i foten og hadde blå caps. Det var da veldig. Stemmer det? Er det deg? Kan vi få be for deg? Ja, vær så god. Det kan dere gjøre. Hva heter du? Jeg heter Kåre. Da ber vi for deg, da, Kåre. Mm. Kjære Jesus, vi ber om at Kåre ikke skal ha mer vondt i foten. Amen. Amen. Føler du deg bedre nå? Ja, faktisk. Jeg føler meg noe bedre. Takk for at vi fikk be for deg. Ha en fin dag. Vi kommer sikkert ikke til å finne henne. Jo, har Jesus sagt at vi skal finne henne, så skal vi finne henne. Se, der er hun!
Hei, kan vi snakke med deg? Ja. Hva heter du? Andrea. Vet du hva? Emilie har fått se deg i et skattekart. Skattekart? Jesus viser meg noe skatt, og så viser han med deg. Ok. Vi er Jesus-gjengen, og vi har fått beskjed fra Jesus at vi skal komme hit og hjelpe en jente med grønt hår som savner mammaen sin. Kan det være deg? Vil du fortelle om det? Hun forlot oss for 3 måneder siden, etter at hun og pappa kranglet. Jeg savner henne så fælt. Jeg ba til Jesus da foreldrene mine kranglet at de skulle ikke skille seg. Og da kom Jesus-gjengen og hjalp meg, så ordnet det seg for mamma og pappa. Det vil jeg også skal skje med mamma og pappa. Vet du hva? Vi kan be om at hun kommer tilbake og foreldrene dine blir venner igjen. Kan du det? Er det mulig? Det er bare å be meg nå, så kommer han inn i ditt hjerte. Ok. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Takk for at du døde på korset for meg. Takk for at du døde på korset for meg. Tilgi meg for all min synd, og vask meg ren med ditt blod. Tilgi meg all min synd, og vask meg ren med ditt blod. Kom inn i hjertet mitt og gjør meg til ditt barn. Kom inn i hjertet mitt og gjør meg til ditt barn. Amen. Amen. Sånn, nå har du blitt Guds barn. Er jeg det? Vi skal be til Jesus og lese Bibelen og gå i kirken. Ja, det skal jeg gjøre. Tusen takk. Ha det. Ha det. En ung mor med rød jakke og barnevogn. En med rød jakke? Oh, ja! Hei. Hei. Trenger du hjelp? Nei da, du, det klarer jeg helt selv. Kan vi få snakke med deg? Da må det gå veldig fort, for jeg har veldig dårlig tid. Det står her at du har vondt i hodet og er stresset. Unnskyld meg, men har du vært inne på Facebook-profilen min og lest, eller? Nei, nei, vi skjønner ikke deg. Ja, men hvordan vet dere det her om meg? Spionere dere? Nei, nei, det står her. Ja, fosse. Dårlig råd og vondt i hodet. Hvordan vet dere det her om meg, da? Vi fikk vite det fra Gud. Å, finnes han da? Ja, og han ville at vi skulle finne deg og fortelle deg at han elsker deg og bryr seg om deg. Ja, han ville at vi skal be for deg slik at du kan få det bedre. Får vi lov? Ok, selvfølgelig. Kjære Jesus, vi ber om at du velsigner henne og barnet og gi henne bedre økonomi. Kjære Jesus, ta vekk smerte i hodet hans og hjelp henne. Amen. Tusen takk. Du, det er ingen andre som har gjort det her for meg. Det føltes kjempegodt. Og det er akkurat som smerten bare forsvinner hvis vi snakker. Det er Jesus. Han har helbredet deg. Ja, han har visst det. Tusen takk. Bare hyggelig. Ha det. Ha det. Hei barn, hvordan gikk det? Dette var kjempegøy, dette må vi gjøre mer av. Ja, jeg vil gjøre dette hver dag. Litt på skolen, litt på trening, litt i kirken og litt på gata og sånn. Hvis vi skal få det til, så må vi søke Jesus hver dag, ellers går det ikke. Og jeg elsker meg sammen med Jesus. Jeg også. Ja, jeg også. Men hvor blir han av? Vet ikke. Jeg synes han lignet litt på Jesus. Jeg synes også det lignet på Jesus, fordi det brant hjertet mitt når han snakket. I mitt da? I mitt også. Kanskje det var Jesus? Kanskje det var Jesus som sendte han? La oss be Fader vår. Ja! Fader vår, du som er i himmelen, hellig være ditt navn. Kom i ditt rike, skje din vilje, som i himmelen så på jorden. Gi oss i dag vårt daglig brød, tilgi vår skyld som vi og tilgi andre skyldere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten er i evighet. Amen.